Ikke den versken fra før da. Hva? Nei. Nei, gud. Det er ikke tomme store bein du har. Se. Ja, nei, det er blitt helt, ja, det er så vakkert. Ville dyr, ja. Og det er sånne fugler som er ute på havet. Ja. Hele sitt. Og inne. Jeg synes det er så utrolig hvordan de... Men altså, jeg ser jo ute på plattformen hvor fuglene klarer seg der ute. Det er fantastisk. Filmstjerne for en kveld. Så har den en bulk oppe på den. Akkurat sånn som havvest. Det er jo samme slekta. Ja. Ja. Det er sånn, jeg har jo en bok som jeg skriver i. Den er en som spøtter. Hele boka stanker. Ja, jeg slipper den ikke for det. Mørkt. Nei. Sånn. Det var en økning på 100%. Thank you.
20 år, unnskyld.